I dag så har jeg fått med meg brudgommen vår, Glenn Jørgen, og vi skal se på antrekk som han kan vurdere å ha på seg til bryllupet sitt. Her står jeg sammen med Sylvia Fridman, som har merket By Fridman. Mm. Og du kan det med skreddersydde dresser. Det stemmer. Ja. Mm. Da må du fortelle meg først, hva er det som er fordelen med å ha en skreddersydd dress? Fordelen med å ha en skreddersydd dress, det er at den sitter helt perfekt på. Spesielt i skulderbredde, i armlengde, jakken, jakkens lengde og selvfølgelig da buksen. Og det er noe som spottes på lang avstand. Hvorfor bør man investere i en skreddersydd dress? I en skreddersydd dress kan du velge alt selv. Her kan du velge alt fra slag, lommer, hvordan snitt man vil ha, og de fleste anbefaler vi selvfølgelig da slimfit. Bak så kan du jo også velge selv om du vil ha 2 splitt, 0 splitt eller 1. Her anbefales det at det skal være 2, for det ligger best på kroppen. Inni dressen også kan man jo velge da fôr, og det kan man jo ikke gjøre i en butikk. Så det er absolutt fordelen med en skreddersydd dress, og at passformen sitter helt perfekt. Jeg tenker at når noen skal gifte seg, så investerer man jo i brudekjole og dress. Mm. En brudekjole får man jo sjelden brukt flere ganger. Ja. Men det er jo noen fordeler ved å kjøpe en ordentlig dress når man skal gifte seg. Hva er det? Den kan du bruke om og om igjen i mange år fremover, og til flere anledninger. Som for eksempel 17. mai, konfirmasjon, bryllup og begravelse for de som eventuelt skal dit. Mm. Og da kan man jo bare variere med slips og skjorte og det tilbehøret, sant? Og så har man plutselig et annet uttrykk. Ja. Det er mange som vil ha smoking i bryllup, men holder seg kanskje litt tilbake, fordi de tenker at de ikke kan bruke det i flere anledninger. Men her kan du bruke dressen, altså dressjakka, kan du da bruke for eksempel kombinasjon med jeans i en annen anledning, og da trenger ikke den nødvendigvis å bare være i skapet. Er det veldig mye dyrere å kjøpe en skreddersydd dress? Nei, ikke nødvendigvis. Hvis man skal sammenligne seg med butikker, så ligger man kanskje på samme prisnivå, men i butikken så må du jo også gjøre noen justeringer i tillegg, og da kan det fort også bli dyrere. Da synes jeg vi skal få se brudgommen vår, og hva han har ikledd seg for anledningen. Glenn Jørgen, da får du ta plass. Ja. Det ble bra det? Det er kjempefint. Jeg likte særlig godt dette stoffet. Det var kjempefint. Mm, ordentlig fint. Mm-hmm. Og selv om ikke den er skreddersydd til deg, så sitter den jo ganske bra. Mm, gjør det. Imponerende. Ja, hvordan vil du beskrive dressen på Glenn Jørgen, og hva er det vi ser? Det som er veldig viktig når vi skal ha en skreddersydd dress, eller generelt dress fra butikken eller skreddersydd, så er skuldrene det mest kritiske partiet. Så det er her det er viktig at det sitter helt perfekt. Og med den flaksen vi har, så gjorde den akkurat det. Her har vi også, hvis du snur deg en gang til, 2 splitt bak, og det synes jeg gjør ryggen veldig flott og en fin helhet på den. En annen ting, hvis du snur deg, Glenn Jørgen, så er armer også viktig, at de ikke skal være for lange eller for korte, sånn at skjorta skal hvertfall stikke ut 1 centimeter på utsiden. Glenn Jørgen, du snakket jo om at du kanskje kunne tenkt deg smoking. Mm. Og nå har du jo fått en smoking på. Hva synes du om den type smoking du har fått på nå? Jeg liker det veldig mye. Jeg er veldig glad i sånn dobbelt split bak, hvis den henger mye penere over ryggen. Viktig å passe på det når vi driver og danser, hvordan det ser ut. Jeg liker egentlig best disse andre slagene som er sånn spisse. Mm. Jeg vet ikke hva de heter. Notch heter de, og det er sånn som denne bak her. Og den er også ikke noe problem å få til da, i sateng, hvis det er det du ønsker. Og det vil si da, iført i det samme stoffet som vi har i fronten her, mm-hmm. bare på den. Ja, riktig. Og det er absolutt ikke umulig når man skal ha skreddersydd. Ja. Mm. Så kanskje noe sånn, eventuelt hatt en sånn dobbel lomme, selv om det kanskje ikke er sånn typisk smoking, men for å lage en litt annerledes, litt spesiell. Ja, absolutt. Mm-hmm. Ikke noe problem. Er det sånn at hvis de har sånne ønsker som kanskje ikke egentlig hører en smoking til, så kan du oppfylle det, eller? Ja, absolutt. Og det er det som er fint med skreddersøm.
at vi gjør akkurat det kunden vil ha. Så det er mange ganger så har vi også da lagt til en ekstra lomme, eller en større variant av en lomme, som jeg kaller det for minipad-lomme eller smart-lomme. Mm. Hvilken type skjorte bør den ha til akkurat denne type smokingen? Akkurat den skjorta Glenn Jørgen har på seg her nå er ikke en typisk smokingskjorte. Da vil slagene være litt grann annerledes, sånn at man har sløyfen i front, og da syns faktisk båndene rundt. Den fronten som man har her kan man fint ha, eller den som, har, som er typisk for smoking, som har litt legg. Hva kunne du tenkt deg å ha i halsen? Jeg ser på at hvis det blir smoking, så tror jeg jeg går for sløyfe. Som har knyttet ordentlig. Ikke sånn jukse-sløyfe, jeg må knytte selv da. Ja, det er bra. Kan du knytte da? Ja, sløyfe har ikke knyttet så mye. Slips det kan gjøre blinde, men sløyfe må jeg trene litt på, tror jeg. Men i forhold til farge og kvalitet på stoff og sånn, hvis dere tenker i litt varmere strøk, altså, er det noen ting vi må ta hensyn til der? Altså ønsker eller tips og råd? Altså jeg, ser, altså, jeg liker veldig godt egentlig det sorte, men kanskje ikke at det er helt sort. Derfor så likte jeg egentlig stoffet her veldig godt. Som liksom har litt mønster. Litt mønstret uten at det måtte bli sånn prangende. Men en god kontrast til settingen og sånn. Bommelskjorte er jo absolutt en fin ting å ha på seg, for den puster godt under dressen. Farger får du bestemme selv. Men noe mørkt, det blir nok, det er jeg ganske sikker på. Det bikker nok mest mot sort, tenker jeg. Det blir nok stilig. Håper det. Det får vi satse på. Og da er det jo også enklere å matche bruden, tenker jeg, uansett hva Alexandra velger av kjole. Og det skal vi også følge med på her på Bryllupskanalen.